Da ser vi på KV3 som en normalisering. Og da får du oppgitt en tabell med forklaringer. Det er blant annet salnummer, er nummer knyttet til en kinosal. Antall plasser, hvor mange sitteplasser det er. Filmnummer er at alle filmer har til et unikt filmnummer. Antall solgt, antall solgte billetter, og så videre. Så skal du utføre normalisering. Og du skal vise stegene, altså på det første, andre, tredje normalform. Og til å begynne med så er det her den unormaliserte. Og for å få det på normalform, så trenger vi bare å fylle ut alle linjer, altså første normalform. Sånn som det her. Og videre, når de har fylt inn alle radene, så må vi finne primærnøkler. Og det er jo det som identifiserer hele raden. Og det står i teksten at salnummer er unikt for hver kino, eller hver kinosal. Og filmnummer er unikt for film. Og antall solgt, den bestemmes jo ikke av filmnummer alene, og ikke salnummer alene, men av filmnummer og salnummer sammen. Så hvis vi da flytter filmnummer dit, og så tagger de som primærnøkkelen, så har vi fått det på første normalform. Så kopierer vi den til neste, og nå skal vi få det over på andre normalform. Det vil si vi skal fjerne partielle avhengigheter, altså om en del av primærnøkkelen kan bestemme andre kolonner. Og da vet vi at salnummer bestemmer antall plasser, kinonavn, by og telefon. Da tar vi dem ut av den tabellen. Og vi får en ny tabell her. Men nå har vi flere som er lik. De kan vi fjerne. Sånn. Da har vi en tabell på andre normalform. Og så har vi det som blir bestemt av filmnummer. Og det var tittel, lengde, type og pris. Og da kan vi slette dem fra den. Så står vi igjen med tre tabeller. Den her får vi ikke gjort mer med nå på andre normalform. Men her har vi flere av samme type film. Så hvis vi begynner med den øverste, så har vi også tre av den her. Og en av den der.
Da vi neste film. Da står vi igjen med tre tabeller på andre normalform. Og så skal vi ha det over på tredje normalform. Det er... Da skal vi fjerne såkalte transitive avhengigheter, altså om ikke nøkkelkolonner, altså de som ikke er primærnøkkel nå, kan bestemme andre ikke-nøkkelkolonner. Og da ser vi at type film bestemmer hvordan pris det er. Det er ikke lengden som bestemmer prisen, det er heller ikke filmen eller filmnummeret i seg selv. Så vi kopierer det ned. Og så kan vi fjerne duplikatene sånn at vi kun står igjen med to. Der type bestemmer prisen. Og så har vi salnummeret. Det bestemmer alle plasser og kinonavnet. Men da ser vi at salnummeret ikke nødvendigvis bestemmer hvilken by det er, for det er flere byer. Eller det samme by kommer igjen flere plasser. Det vi gjør da er vi tar ut det der, og så fjerner vi by og telefon fra den tabellen. Og da står vi igjen med kinonavn som primærnøkkel. For kinonavn bestemmer hvilken by det er, og hvilket telefonnummer det er. Og så fjerner vi igjen duplikater fra den tabellen. Og da skal de stå igjen med fem tabeller. Og vi kan ikke gjøre noe mer. Noe for type film er avhengig av filmnummer, titel og lengde er også avhengig av filmnummer. Telefonnummer og by er avhengig av kinonavn. Vi kan ikke ta ut by for eksempel og ha en egen by og telefon, fordi i Oslo der er det to telefonnummer. I tillegg så skal de også gi tabellene navn. Og det skulle vi vel egentlig gjort helt ifra begynnelsen. Så for eksempel så har vi tabell, sal og film. Og på andre normalform så har vi fortsatt tabell, sal og film der. Vi har fått tabell, sal. Og vi... har fått tabellfilm. Og på tredje normalform, så vi kan fortsatt kalle den der salfilm. Vi har tabellsal, vi har tabellfilm. Kino og filmtype. Og hvis de kan også gjøre det her med den alternative skrivemåten, altså bare overskriften. Så alt
alternativ skrivemåte. Det blir jo overskrifter. Og primærnøkkelen. Så kommer resten av overskriften på versjonen. Det er alternativ skrivemåte på den tabellen. Det står også i oppgaven at de ikke nødde å ha med detaljene i tabellen, altså alle alt som står her, men da bør de ha en grei kontroll på hva innholdet er. Og på neste så har vi på den tabellfilm, og der har vi filmnummer selvfølgelig. Titel, lengde, type og pris. Vi har tabellsal, der vi har salnummer, antall plasser, kinonavn, by og telefon. Og så har vi den siste tabellsalfilm som består av salnummer, filmnummer og antall solgt. Og så har vi den tredje. Den ble jo ikke det kopiert med over, selvfølgelig. Vi har tabellsalfilm fortsatt. Vi får kikke noe mer med den. Tabellsal som nå består av salnummer, antall plasser og kinonavn. Og vi har tabellfilm, filmnummer, titel, lengde og type. Og så har vi tabellkino. Det står det kino, by og telefon. Så har vi til slutt tabell, filmtype. Som består av type og pris. Så det er to måter å utføre normaliseringen på. Men jeg har altså best oversikt om de ikke har gjort det før da, med å ta med detaljene i tabellene.